passer på han, han har blitt gått fra han. Han har til og med gått fra han. Ingen passer på Atlasen. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til hvilket navn. Mitt navn er Fredrik L. Norumin, og velkommen tilbake til en ny Fortnite Save the World episode. I dag skal vi ta og finne fire medisinsk utstyr, det er i alle fall det som står på oppdraget. Så da skal vi bare å hoppe inn i matchen. Så skal vi se her nå, før jeg egentlig ønsker å starte nå, så ønsker jeg å oppgradere en god ting. Og dette er da en Breacher som jeg har tatt oppgradere, som jeg da skal ta og crafte her nå. Nå må jeg crafte Blasting Powder, og nå crafter en Copper Breacher, som er da det her våpenet som da jeg har oppgradert. Så da får jeg det, og det er da der, nydelig. Jeg skal også ta og crafte en, skal vi se her nå, det er vel, skal vi se, det er vel Hunting Rifle, sånn som er her, eller den heter da Bullseye. Det er også en Copper Range Sniper Rifle, men den har jeg også oppgradert, så vi får litt mer damage. Så den tar vi også og crafte, enkelt og greit, og så mener jeg oppgradert en ting til, men den er litt usikker på, og det er selvfølgelig den der. Og hva mangler vi der? Da mangler vi selvfølgelig en der, hva heter det? Dette er en gizmo rotation ting. Et eller annet skal vi se. Den heter rotating gizmo, heter det. Ok, så vi mangler en annen der altså, for å fortsette. Så yes, men la oss ta oss og prøve å finne det nå. Det har i hvert fall vært kjempeartig om vi har klart det. Så da lønner det seg å gå, eller se på mappet her nå, og så lønner det seg å se på hvor har de her utrostegnene, for der kan det godt være at en ting som er på da mitt oppdrag, som er da å finne den her medisinske utstyrene. Det kan være at de godt er der, skal vi se. Oi, jeg er litt dager. Og vi selvfølgelig tar og gjør et Atlas-oppdrag i dag. Det har jeg fått, det tror jeg faktisk ikke jeg har vist frem på kanalen før også, så det er veldig, veldig artig. Nok om det, vi får for å se, ta litt noen zombie her nå. Den her, oi, den her skada faktisk veldig masse. 111, ja. Wow, virkelig. Skal vi se, ok, bam, ha det bra. Nei, det er vet du. Vi sjekker om det skader på da. Ok, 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 det er faktisk en god del. Det er faktisk en riktig god del av. Den her er litt mye bedre da. Og der har vi med den skrimt utstyr som jeg ønsker, sånn som vi trenger. Bam! Come on, come on, come on. Let's go, let's go. Ok, dere kommer ikke til å forklare det her uansett, dere der, hæ? Det er bare å fortsette å prøve, det går ikke. Collect medical supplies. Det som vi trenger. Deilig. Da har jeg funnet to. Ok, så jeg har tydeligvis funnet en allerede fra før av, ja. Ja, ja. Den er greia i hvert fall. Hva får vi her da? Her får vi selvfølgelig litt trengende planks, litt trengende strings. Ok, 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 ok. Det er decent. Det er fint. Det er bra. Det er veldig, veldig godt å se. Men jeg vil fortsette å springe i alle fall og se på denne YouTube-serien. Hva som finnes der. Jeg må jo også finne meg denne gizmo rotation-greien. Men jeg har ingen anelse på hvor jeg kan ha muligheten til å finne en sånn den. Liksom bestemt. Åh, digg. Enda mer fight da. Enda mer fight. Skal vi se, skal vi prøve å snike satt med dem, og så bare bam, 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 bam. Ut med dem, ut med dem, ut med dem. Ut med deg. Ut med deg. Ut med deg. Og ut med deg. Det er jo ikke, og da får vi jo igjen. Vi fant denne. Kjempebra. Artig at de ikke plasset så veldig langt fra hverandre eller. Den her krusaderen min, altså den her shotgunen her, de knuser jo hverandre. Altså, hallo, altså jeg bare husker den, eller. Altså, jeg kaller det zombie. Jeg gjør det. Ok, så da har vi tre stykker av dem, men nok om det. De her husksene, de her zombiene, Bones, Crusher and Bones, eller hva den heter, alle de der. Jeg kaller det zombier, for det er jo zombier med navn, basically. Ok, utrostegn, utrostegn, utrostegn. Hva finner vi her? Vi finner faktisk en red envelope som er legendary. Ja vel, ja vel. Her finner vi en teddybjørn, og så enda han her. Og nå, tja, nå får jeg så av midt i han. Ikke hyggelig. Vet du hva vi tar og gjør da? Da gjør vi det så enkelt som det der, at vi lukker igjen, eller vi lukker igjen vinduet. Vi tar og trekker ned gardina. Åh, jeg digger jo at det er så mye fight her da. Jeg digger jo at det er det. Defend Atlas, har han aktivert Atlas-et? What? Tuller du? Jeg er jo ikke ferdig med oppdraget mitt. Det var dårlig gjort da, å ikke vende på de andre. Det var jo veldig, veldig dårlig gjort. Ok, den er det. Da får vi bare fortsette. Så vet du, det er jeg som får alle rewards her, hæ? Det er jeg som får dem, for at jeg gjør dem. Men jeg skal aktivere det der og ikke vende på andre. Nei, det synes jeg var dårlig gjort, altså. Det synes jeg var skikkelig dårlig gjort. Det ser ut som at kompisen min trenger hjelp, ass. Det ser virkelig ut som han trenger hjelp. Jeg kommer, ass. Jeg kommer. For å si det sånn. Det hører jeg. Jeg skal hjelpe deg, kompis. Jeg er en god kompis, og jeg skal hjelpe deg.
La oss ta dem sammen da. Vi tar dem sammen her. Spis skolen mine kompis. Spis dem. Der ja. Spis alle dem her. Så de er mye 100 kilometer i timen rett mot deg. Jeg tar dem, jeg tar dem, jeg tar dem, jeg tar dem. I got your back, bro. I got your back. Ta en sånn kastebein nå. Når jeg kaster bein, så skader jeg faktisk en god del også. De er hæslig. Det er ikke morsomt. Det er klart det. Ta dem ut. Sitt på hodet. Når du sitter på hodet, så tar de meg skade. Ja, kom igjen nå, kom igjen nå. Jeg oppfører meg, eller jeg er en distraksjon nå. Jeg er en distraksjon. Kjempebra. En airstrike er digg å få med seg, vet du. Oi, oi, oi. Oi, svarte, det så dere monster, eller? Å, fy flate. It's a dragon! Jeg fikk ikke det. Ok, 30 sekunder igjen. Å, fy flate, her fikk vi mye nice idé raskt. Og vi fikk en rotating gizmos, akkurat det vi trengte. Kjempebra. Men Atlas har fått en god del skade. Altså, han her, kompisen her, har jo aktivert den uten å fortelle oss det. Og så her, nå blir det noe ødelagt også. Bare prøv å ta om det her ikke har sagt ifra til andre, om det liksom er greit til å gete oss, da. Om å aktivere den. For vi må være flere folk som hjelper. Ett opp igjen. Ett opp igjen, han blir god for han. Han har til og med gått fra den, han. Ingen passer på atlasen. What? What? Jeg blir sjokkert. Jeg blir sjokkert, da. Han hadde aktivert atlasen, og så har han bare stukket fra han til og med. Hva for noen spillere jeg gjør dere her? Men nå fikk jeg opp informasjon, det at en annen har funnet det siste som jeg trenger. Og det er inni her, hæ? Fant det med en gang, vet du. Fant det med en gang. Det var fantastisk, ikke det? Og bang! Medical supplies found. Ja, ja, ja. Ok, ok, ok. Se der da. Der kommer han. Der kommer monsteret. Bam! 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 Fy flate, 523. Nei, det er sjukt, ass. Det er virkelig sjukt hvor mye skade den der gjør. Det er vilt. Den her var virkelig verdig, ass. Jeg drar med min favorittshotgun. Jeg elsker å bruke shotgun nå. Det er seriøst, det er best der, vet. Altså, jeg bare går rundt og leker meg, egentlig. Jeg bare går rundt og danser med husksa. Danser med meg og bang rett oppi der, og tar ut det enkelt dit, sånn som det der. Går til neste, skyter den lille zombien der, eller den der tingen som hun flyger over. Så hopper seg som et skjold til zombien her. Og bang, ha det, kompis. Bam! En ting som jeg veldig så prøver ut er denne her, som står på nummer 6 her. Skal vi se, men da vet jeg at jeg må ha en god del husks rundt, eller en god del zombier rundt her nå. Der, sånn skal jeg ha nå. Der. Der, kom her, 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 kom her. Der vet du. Ja, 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 ja. Genialt, genialt. Så bra. Kom her, kom her, kom her, kom her, kom her, kom her. Åh, nå kjenner jeg mange zombies, jeg. Nå kjenner jeg mange husks. Det er artig, ass. Det liker jeg. Det liker jeg utrolig godt. Hallo, jeg bak deg, kompis. Jeg bak deg. Åh, enda igjen. Åh, fy flate. Ok, den her så veldig kraftig ut. Treffer Node. Kom foran. Kom foran. Kom igjen nå, kom igjen nå. Dette er skummelt. Dette er veldig skummelt at den skader så mye, ass. At den tar så mye, også. Det er veldig skummelt. Og at det er faktisk en zombie som følger bak, også. Det er skummelt. Ta ut dem, da. Ta ut dem. Og så fikk vi den ut. Yes! Kjempebra. Åh, saltig. Jeg digger når noe sånt der kommer, ass. Jeg synes jeg er så fun. Ok, med laget mitt, de har jo stålkontroll. Her kjenner jeg enda en sånn her... en boss? Eller hva den kalles? Jeg er litt usikker på hva den kalles. Men det er bare morsomt at de kommer. En liten utfordring, det er jeg veldig glad for. Det skal ikke være alt flatt, og akkurat nå så synes jeg det er alt flatt for meg egentlig. Jeg er jo så, si talt, level 14. Jeg har våpen som er langt over level 14, som er oppe i 20. Nærmere 35 på den her også. Han skal skade en god del. Det var ikke en sjans mot heller, vet du. Han har ikke det. Bare blæst han av gårde. Snakke den, kompis. Vi snakkes da. Og der, null. Kabam!
Ha det bra, vi snakkes da. Vi snakkes. Og hva skjer da? Jo, vi får... Kabam! Victory! Selv om vi var ett HP, ett single HP. One single HP. Jeg var ett HP unna å fail. Det er crazy, ass. Men jeg kom akkurat det tidligere. Jeg tror jeg kom akkurat det tidligere for det. I alle fall, jeg kan trygt si med hånda på hjertet på at det her var kult, altså. Det her var virkelig spennende. Fra å liksom gå til... Når det her greia da, når du liksom blir plassert ut på et tilfeldig lag med spillere du ikke vet hvem er, eller på hvordan de ønsker å spille, eller hvordan de spiller, så kan det gå ganske feil, og det kan gå relativt ganske greit, sånn som det gjør nå, og så kan det gå kjempebra selvfølgelig når du har liksom et team som klikker veldig bra da, sammen. Men i hvert fall, jeg håper det var en veldig spennende video, håper du likte den. Ta gjerne legge en stor tommel opp, ta gjerne å kommentere i kommentarfeltet, og ta gjerne å abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det før, og snakkes vi i morgen eller om morgenen med en ny video. Ha det bra.